en riktig god påske. Vi ønsker dere en riktig god påske. Røgen er senter. Jeg må ha navnet deres. Du heter... Nei. Er ikke det gøy da? Å nei, du vil. Vi er ikke sånn. Er ikke sånn. Nei, men det er greit. Jeg heter Elinor. Elinor. Du, tusen takk. Det var veldig sportig.